Klatreparken på Hundefossen, Peer-Gynt-forestillingen på Gårda, eller det dataspillet som du bare må runde. Det som du blir hypnotisert, totalt oppslukt I opplevelsen. Men hva det egentlig med de her tilsynelatende, totalt forskjellige opplevelsene som gjør oss så oppslukt? Hva det som liksom drar oss inn og gjør at vi glemmer alt mulig annet som foregår rundt oss? Her kan jo faktisk forskningen fortelle oss et par ting. Og den viktigste første av dette her den følelsen av å være trygg. Det vanskelig å la seg rive med og bli oppslukt hvis du redd for din egen sikkerhet eller redd for at noen skal stikke av med sekken din. Og det samme gjelder den sosiale tryggheten. Det mye lettere å la seg rive med I gatesamband I Rio, der alle med, enn å spontant bryte ut I dans I Storgata, der du risikerer dømmende blikk både fra naboer og andre som måtte gå forbi. Det har også vist seg det at opplevelsen av å være I et rom som tydelig avgrenset I tid og rom, øker sjansen for å bli oppslukt. Og det fordi at det å befinne seg I et sånt rom, det skaper den følelsen av å være I en slags unntakstilstand eller en annen verden, der hvor hverdagens regler og normer ikke gjør seg like gjeldende. Og det kanskje litt mer lov å slippe seg løs. Bare ta en festival for eksempel. Der det jo plutselig helt innenfor å starte dagen med en øl, selv 9 på morgenen, selv om det kanskje ikke noe vi gjør sammen til hverdags. Og det trenger ikke å være så fysisk avgrenset som en festival. Vi ser jo det samme når vi og går på tur I fjellet. Der sier vi plutselig hei til alle vi møter på vår vei, selv om det kanskje ikke noe vi heller gjør sånn til vanlig. Og det fordi det noen litt andre regler som gjelder når man på fjellet. Hvis det I tillegg en tematisk ramme rundt opplevelsen, så ligger ting virkelig til rette for at du skal bli oppsukt. Og tema det kan jo være alt fra moskus, som tema for safari på Dovre, til et zombieangrepp, som kan være tema for et dataspill eller et escape room. Og det her med tema, det viktig for at det med på å skape en sånn følelsesmessig involvering I opplevelsen. Samtidig som det på å forsterke denne følelsen av å være I en litt annen verden, en slags unntakstilstand. Men dette her jo bare rammen rundt selve opplevelsen. Hva det med opplevelsen I seg selv som gjør at vi blir oppslukt? Og det her jo litt mer personavhengig. Hva som gjør oss oppslukt, det blir jo påvirket av blant annet personlighet, interesser, humøret vi I dag, hvilke tidligere erfaringer vi har, og den situasjonen vi befinner oss I her og nå. Men likevel så det noen elementer som går igjen I opplevelser som vi blir oppsøkte I. Og en av disse dette med utfordringer. Og utfordringer de kan både være fysiske, som det å forsere et vanskelig hinder I en klatrepark, eller det å finne fotfeste på vei opp Besseggen. Eller det kan være mer type mentale utfordringer. Utfordringer med det å løse et kryssord, for eksempel, eller å tolke et kunstverk, eller ja, og kanskje lære noen å lære seg å lese kart, for eksempel. Egne erfaringer og ferdigheter altså noe som kan trigge oppsjukt her. Det kan det være den som lærer noen å lese kart, eller det å få brife med musikkkunnskapet på en quiz. Følelsen av å være en del av et lag kan også være med på å skape oppsjukthet, og det kan jo typisk være den lagfølelsen som oppstår når man sitter I en raftingflåte sammen med en gjeng og skal klare å padle denne her flåten uten at alt skal gå ad undas underveis. Minner og nostalgi kan også være med på å trigge oppsjukthet. En tur til Maihaugen 70, 80 eller 90-tallets hus, kanskje litt avgjørende når du født, kan jo trigge minner som nærmest transporterer deg tilbake I tid til din egen barndom. Og sist men ikke minst så har vi det her med aktiv bruk av egen fantasi. Man forbinder kanskje det å bli oppslukt I fantasi med barn som leker. Men det overhovedet ikke sånn at man vokser av seg det. Vi voksne kan jo bli oppslukt I den fantasiverden man møter I et dataspill, eller I den fantasien man møter I en oppsetning av Peer Gynt. Så man skal ikke undervurdere hvor mye fantasi også har for oss voksne. Så om du på jakt etter spennende opplevelser, så trenger du ikke nødvendigvis å reise så langt. Bare kast deg på toget og start jakten etter oppsøkende opplevelser her I regionen, for det finnes flere nok av dem.